Velkommen til denne debatten om Norge er et økonomisk annerledesland, som Arendalsuka gjør sammen med LO og NHO. Vi har nå i mange Arendalsuker hatt dette opp som tema med de samme partnerne. Og det er helt uavhengig av stortingsvalg, fordi at vi mener at dette er jo et av vår tids aller viktigste spørsmål. Og spørsmålet om økonomi, om arbeid, er også et av de spørsmålene som skiller mest innenfor den økonomiske politikken mellom våre partier, og der det også kan være uenighet mellom LO og NHO. Så dette er rett og slett en viktig debatt som enhver valgkamp vil preges av. Vi er veldig glad for at så mange ønsker å delta på Arendalsukas dansegulv. Og vi prøver å sette sammen paneler sånn at vi selvfølgelig har våre fremste politikere, men så har vi alltid eksperter, fagfolk som kan utfylle bildet, som gjør at politikerne utfordres. Vi tror det skaper bedre debatter, vi tror det skaper bedre kunnskap, og vi tror at alle dere som er til stede i salen da, tenker at dere er litt klokere når dere gikk ut, enn når dere kom inn. For vi ønsker å legge til rette for kunnskapsbaserte debatter, der politikerne selvfølgelig er uenige, men der man hele tiden sørger for at det ikke blir kjekling, men at det blir en saklig dialog og en saklig uenighet. Det har vi klart så langt i Arendalsuka. Vi har rekordfremmøte og vi har rekordbesøk i våre saler, og det setter vi enormt pris på, så tusen takk til alle dere som har kommet også i dag. Det er en stor glede for meg å ønske velkommen til den som skal lede oss gjennom dette ordskiftet. Det er min gode venn Terje Svabe. Vær så god, ordet er ditt. Oi. Ja. Hjertelig velkommen alle sammen. Det er trivelig at så mange er kommet for å få svare på om vi er et økonomisk annerledes land. Vi er jo antagelig veldig heldige da. Masse ressurser ute i havet, og så fant vi jagge, olje og gass, og så har vi vannkraften. Og dette gjør kanskje at vi er et annerledes land, og kan tillate oss å ha en økonomisk politikk, kanskje, som andre land ikke har mulighet til. Det skal vi få svare på nå. Vi har en opplegg for dette frem til klokka 18.00. Først skal vi ha to innledninger, så skal vi overrekke en pris, jeg forteller ikke hvilken, og så skal vi ha en duell, og så skal vi ha debatt, og så er det kveld, eller klokka 18.00. Vi begynner med en kjær gammel kollega av meg. Ja, det var, jeg skulle ikke si gammel, det var, altså, vi har vært kollega veldig mange år. Han gikk av med pensjon nå i sommer som økonomiredaktør i Aftenposten, og er nå en aktiv debattant, og dere har sikkert lest mye av det han skriver. Så først, Ola Storeng, velkommen. Tusen takk. Tusen takk for invitasjonen. Tusen takk til alle i salen som har kommet for å høre på. Jeg må bare først sjekke logistikken her sånn. Min oppgave er altså å diskutere om Norge er et økonomisk annerledes land. Eller hvis jeg skal få lov å omformulere det, hvor lenge forblir Norge et økonomisk annerledes land? For ingenting varer evig. Da jeg var ung, det vil si ved oljealderens spede begynnelse i 1971, var det et annet annerledes land. Da var Sverige annerledes landet i Norden. Ja, Sverige var faktisk et av de absolutt rikeste landene i verden. Det luktet velstand når vi passerte svenskegrensen. Jeg mener jeg kan huske det selv. Nasjonalproduktet per innbygger, for å gå over til statistikken, var 20% høyere enn i Norge. I dag er det akkurat omvendt, for ingenting varer evig. Statistisk sentralbyrå har nylig laget en analyse av hva oljen har betydd for Norge og for norsk økonomi siden oljeproduksjonen begynte så smått i 1971. Nasjonalinntekten, regnet per innbygger, er nesten tredoblet. Nesten tredoblet. Men så kanskje en litt overraskende liten opplysning. Hvor mye kan tilskrives oljen? SSB sier en snau femtedel av de økte inntektene kan tilskrives oljen. Jeg gjentar det tallet også, en snau femtedel. Kanskje ikke så mye, vil mange si. Men det er faktisk nok til å forklare hvordan inntektsforskjellen mellom nordmenn og svensker er snudd på hodet. Likevel, og like vesentlig, over 80% av velstandsveksten de siste 45 årene kommer fra fastlandsøkonomien. Og fremover vil antagelig hele veksten, og kanskje mer, komme fra fastlandsøkonomien. Oljen kan bli en brems.
Dette er ingen god nyhet. Denne figuren her viser hvordan produktiviteten, altså produksjonen per arbeidet time, har økt mindre og mindre år for år. Vi ser Norge i rødt, og det er fastlands-Norge vi snakker om, det som altså har betydd mest for oss. Og så er det Europa i blått. Mønstret går altså igjen i flere land. Dette er viktig. For i det lange løp så er det utviklingen i produktiviteten, hvor mye vi produserer per arbeidet time, som avgjør velstandsnivå i et land. Det bildet vi ser her, og ikke bare da for Norge, eller kanskje først og fremst for andre land, det er at vi blir nok rikere, men saktere og saktere. Når jeg sa ikke først og fremst for Norge, så er det fordi at i Norge så har den voldsomme økningen i prisene på olje og gass etter årtusenskiftet dekket over den svake produktivitetsveksten. Velstanden vår økte raskt på tross at effektiviteten knapt ble bedre. Det var i denne perioden oljen har gitt mest av sitt bidrag til vår velstand. Men nå hjelper ikke oljen oss lenger. Nå blir denne figuren mer og mer relevant. Vi blir en del av en verden hvor inntektene øker bare sakte, sakte. Vi må altså dempe forventningen til fremtiden. Men la meg først berolige litt. Vi vet hva de fleste vil jobbe med eller uten roboter. Servicenæringer, det vil si privat og offentlig tjenesteyting. Flere enn i dag vil arbeide i helse- og omsorgssektoren. Og hvis vi organiserer oss som vi har gjort hittil, så betyr det også at offentlig sektor vil fortsette å øke i omfang. Ikke hør på dem som sier at de skal redusere størrelsen på offentlig sektor. Vi vet også at 10-15% av de yrkesaktive må lage eksportprodukter eller produkter som konkurrerer ut importerte varer på det norske markedet. Det er litt flere enn altså cirka det vi har i industrien. Kanskje vi trenger litt flere i fremtiden, men ikke så veldig mange flere. Det blir mindre olje, kanskje mer grønt, men det vil være vinner og taper overalt, og skal vi vinne, så kan det, når vi skal konkurrere med andre land som ikke har olje, så kan det ikke skje med oljelønninger. Dette blir ikke enkelt. Men det ligger en viktig trøst i de historiske erfaringene. Små land greier seg oftest bra, eller best. Særlig har det vært tilfelle i Nord-Europa. Det tror jeg har å gjøre med at små land frykter vanligvis ikke konkurranse, for de kan aldri slippe unna. De frykter ikke ny teknologi og omstillinger, slik som for eksempel et stort land som Frankrike. Likevel så tror ikke jeg, selv om dette blir krevende, så tror ikke jeg at det er den største utfordringen for Norge. Jeg tror den største utfordringen er knyttet til at staten og velferdsstaten, for å si det sånn, må omstille seg. For ingen er mer oljeavhengig enn staten. Den norske staten er mye mer oljeavhengig enn norsk næringsliv. Det er her svært mye av oljeinntektene har havnet, og på få år er statens oljeinntekter nå sunket med 2/3. Det er et jordskjelv, men vi merker ikke så mye til det som tallene skulle tyde på, for heldigvis så virker oljefondet som en buffer som forsinker virkningen. Norge er fortsatt godt stilt sammenlignet med andre land. Men knapt noe annet land opplever en slik kontrast mellom fortid og fremtid. Det er nesten ikke mulig å overdrive hvor eventyrlig de siste 15-20 årene har vært for staten og for norske politikere og for velgerne. Vi er alle blitt dopet. Den utgiftspolitikken som alle partier har stått for, og jeg gjentar, alle partier har stått for, kan ikke videreføres uten å spise av selve oljefondet, altså av bankboka. Det er ikke nok med rentene. Det er ikke jeg som sier dette, men regjeringen selv i sine ferskeste meldinger til Stortinget, særlig perspektivmeldingen nå i vår. Hørte vi noen si noe om dette i partilederdebatten her i Arendal mandag? Kanskje vi kan si at noen mumlet litt om det, men heller ikke mer. La meg kaste et blikk på Sverige igjen. I 1990 hadde Norge tatt igjen Sverige i velstand, men Sverige selv møtte veggen. En del av forklaringen på nedturen i Sverige var at svenskene trodde at velferdsstaten kunne vokse inn i himmelen. Dette ligner litt på hva jeg frykter for Norge.
Nå er det Norge, og ikke Sverige, som er verdens mest generøse velferdsstat. Oljefondet betaler nå omtrent en sjettedel av utgiftene på statsbudsjettet. Andelen har økt kraftig gjennom de siste 15 årene. Slik at staten får råd til mer og mer, og kanskje særlig de siste 4 årene. Regjeringen Solberg har hvert år brukt 20 milliarder kroner mer i økte overføringer fra oljefondet. Det er en solid Norges rekord. Hvert år altså, 20 milliarder. Og dette begynte før oljeprisen falt. Heretter så blir det ikke 20 milliarder, men det blir 3, kanskje 4 milliarder ekstra hvert år i overføringer fra oljefondet. Dette er regjeringens tall i perspektivmeldingen. Altså en ny verden. Årsaken er vel nå etter hvert begynner å bli velkjent. Den eksplosive veksten i størrelsen på oljefondet er brått over. Og da vokser heller ikke avkastningen, eller rentene vi får, annet enn i lusefart. Og det er avkastningen vi skal bruke, ikke mer. Taket er nådd. Hvis jeg burde hatt en figur til, nemlig som regjeringen også tegner i sin perspektivmelding, om hvordan det da går med overføringene fra oljefondet. Historien de siste 15 årene er sånn, du ser denne flotte grafikken her, og den fortsetter sånn. Vi er altså ved et knekkpunkt, et vannskille kanskje, i vår oljehistorie. Og det kan hende at det bare er begynnelsen, for vi står i en viss forstand overfor et nytt oljesjokk, men nå i sakte film de neste 20-30 årene, når oljesektoren gradvis etter litt opp og ned, kanskje litt opp de nærmeste årene, vil bli av mindre og mindre betydning, og snarere virke som en brems. Og så, fra rundt 2030, når eldrebølgen slår inn med tyngde, vil det derfor bli, ifølge perspektivmeldingen, være behov for å finne kutt på mellom 5 og 10 milliarder kroner hvert år. Jeg sa hvert år. Lavere oljeinntekter pluss eldrebølgen er dynamitt. Hørte dere mye om dette i partilederdebatten? Nei. Årsaken kan være at det finnes et alternativ. Regjering og storting kan begynne å spise litt av oljefondet av innestående på bankboka. Jeg blir ikke overrasket hvis det er akkurat det som vil begynne å skje i løpet av de neste 2-3 årene. Mange vil melde seg på i konkurransen om å forklare hvorfor dette er nødvendig, hvorfor situasjonen er så spesiell nå og de nærmeste årene. Men dette er selvsagt en midlertidig løsning. Spiser vi av fondene, blir neste skritt færre kroner eller milliarder i avkastning, og dermed høyere skattenivå. Vi har allerede et høyt skattenivå, men det er ingenting mot det skattetrykket vi ville få hvis vi skulle greie oss uten oljefondet, eller hvis noen ødelegger oljefondet. Kort oppsummert, fremtidens skattenivå bestemmes til syvende og sist ikke av skatteløftene, men av utgiftene. Det er den skattedebatten som vi mer enn noe annet ville trenge. La meg konkludere. Skattekutt uten kutt i utgiftsposter er ikke bærekraftig og forsvarlig, og derfor heller ikke troverdig i det lange løpet. Det er ikke nok å vise til tiltak for å modernisere offentlig sektor, slik statsminister Erna Solberg gjorde i partilederdebatten her. Men Arbeiderpartiets 15 milliarder økt skattenivå rekker heller ikke så langt eller så mange årene. Hva vil Arbeiderpartiet gjøre i neste periode? Økt skatt kan ikke være hele svaret. Utgiftssiden og omfanget av velferdsstaten, grensene for statens ansvar, må under lupen. Men det partiet som tar initiativet til en slik gjennomgang, og til og med går til valg på det, vil begå politisk selvmord. Derfor vil det heller ikke skje før vi virkelig må. Velgerne i annerledeslandet har utviklet forventninger som ikke kan oppfylles. Det er den største utfordringen både for norsk økonomi og velferdsstaten. For annerledeslandet, ja, det vil være en ting som gradvis vil forsvinne. Vi blir likere andre land. Takk for at du vil høre på. Tusen takk skal du ha.
Takk til Ola for denne innføringen. Mange tanker her som sikkert politikerne og LO- og NO-lederen har lagt merke til. Sylvia Svag Serger, direktør i Vinnova. Vi synes det var naturlig å gå til Sverige når vi skulle snakke om annerledeslandet Norge. Hjertelig velkommen skal du være. Tack så mycket. Mitt namn är Sylvia Svagsäger och det är en ära att få vara här. Jag kom till Sverige för 20 år sedan som kärleksmigrant och de senaste 20 åren har jag försökt förstå varför de nordiska länderna är så bra på innovationskraft och omställningsförmåga. Och jag kommer då från tre länder, Tyskland, Kina och USA, som kännetecknas av att man tycker om att styra top-down. Man tycker om allt mer att begränsa yttrandefrihet och man kör gärna över andra länder. Och ni får gärna välja vilken beskrivning passar bäst på vilket av de här tre länderna. Men därför är jag så förbluffad att man i Norden har varit så duktig på att kunna ställa om kontinuerligt. Och då försöker jag nu besvara den här frågan om Norge är annorlunda. Om vi tittar på, jag vet inte om ni kan se den här bilden, men det här är tre olika rankningar av innovationskraft eller konkurrenskraft. Och de är faktiskt inte helt up to date. Men här står ju Norge, alltså det är Global Innovation Index, European Innovation Scoreboard and Global Competitiveness Report. Och jag jämför då Danmark, Finland, Sverige och Norge. Och Norge är den tredje kolumnen. Den här bilden är inte helt rätt, för där ser ni att Norge ligger lite under de andra nordiska länderna. Framförallt när det gäller European Innovation Scoreboard och Global Innovation Index. Men om man tittar på de nyaste rankningarna så har Norge faktiskt klättrat närmare de andra nordiska länderna. Så man kan säga att Norge har närmat sig rätt så snabbt de andra nordiska länderna när det gäller innovationsrankningar. Det andra man kan titta på är OECDs ranking av så kallad happiness index. Och då kan man säga att de nordiska länderna hamnar väldigt högt. Så man kan säga att de nordiska länderna är innovativa, de är lyckliga. Och frågan är, då kan man säga att man här i Norden är nöjd, lyckligt lottat eller och kanske comfortably numb. Kontexten som man försöker besvara, man måste försöka besvara den här frågan på om Norge är annorlunda, det är ju att vi lever i en värld där nya teknologier öppnar upp för helt nya produkter, helt nya marknader, men kräver också nya regleringar. Och då tänker vi på bioteknik, vi tänker på digitalisering, nya material. Den andra punkten är att vi står inför väldigt stora samhällsutmaningar, miljö, klimat, hälsa, demografi. Och de kräver helt nya ansatser. Så jag skulle vilja säga att den forsknings- och innovationspolitiken som vi har bedrivit hittills kommer inte att hjälpa oss att tackla de här samhällsutmaningarna. Så vi behöver nya ansatser. Och den tredje punkten är lite grann vad jag försökte säga inledningsvis. Att vi konkurrerar med länder som har större marknader och eller är beredda att ta större risker än vad många nordiska länder har. Med andra ord, ofta har de också mindre att förlora. Så om vi tittar på Kina som kan experimentera med en hel provins när det gäller ett nytt policyinstrument och man är inte så bekymrad kanske om det blir vissa som verkligen förlorar mycket på detta. Så hur konkurrerar vi med sådana system och länder? Och då, det här kommer från OECD-rapporten. Egentligen är det en av de viktigaste sammanfattningarna att Norge står för inför ett trefaldigt omställningsbehov. Det ena är då den här diversifieringen borta från olja och gas. Den andra är mot ett forsknings- och innovationssystem som producerar både excellent och relevant kunskap. Och den tredje är hur man adresserar de ökande samhällsutmaningarna. Och jag har då tillsammans med OECD tittat på Norge, Finland och Sverige. Och om man tittar på de här tre länderna, det ger rätt intressanta likheter men också skillnader. Det finns gemensamma styrkor. Jag skulle vilja säga att Norden kännetecknas av att man har ett väldigt starkt humankapital, höga utbildningsnivåer och forskning. Och det gäller både bredd och djup. Institutioner och infrastruktur är starka. Offentliga sektorer fungerar allmänt väl. Man har också en väldigt stark acceptans för ny teknik. Jag som är uppvuxen i Tyskland där man knappt fortfarande accepterar kreditkort på många ställen är en helt annan bild. Så i Norden kännetecknas ju väldigt mycket av den här teknologiska acceptansen. Man har mogna system och en traditionell förmåga att hantera omställningar. Alla de fyra nordiska länderna har ju visat en historisk förmåga att ställa om. Men utmaningar skulle jag vilja säga är en trögrörlighet som jag sa. Man är bekväm och man känner att man har kanske för mycket att förlora.
på att göra stora förändringar. De små inhemska marknaderna, och det är extra allvarligt i en tid av global turbulens som vi lever i. Sjukvården skulle jag vilja säga är en utmaning, för att i Norden har vi en hög ambitionsnivå. Vi vill ha världens bästa sjukvård, och det ställer stora krav på mycket mer innovation och organisatoriska förändringar. Förmågan att hantera horisontella utmaningar som digitalisering, som berör väldigt många olika departement som vi har väldigt svårt ofta att samarbeta, och det kännetecknar många, alla de nordiska länderna. Och jag tycker universiteten behöver utvecklas, om man tittar på rankningar, they're good but not great, de nordiska universiteten. Och sen har jag listat konsensuskultur som neutralt. Jag tror det är en styrka, men ibland blir det en svaghet. Var skiljer sig Norge? I näringslivet spelar staten en större roll än i de andra nordiska länderna, om man förenklar det. I Danmark och Sverige har vi betydligt större betydelse av privata stiftelser, men även privata ägare i allmänhet. Någon har beskrivit Norge för mig i att staten är en ägare i många sammanhang, men att man inte är en ägare utan kanske vision. Alltså man har en långsiktighet, vilket är positivt, men kanske utan vision. FoU-investeringar i näringslivet är inte lika diversifierade och inte lika gamla, vilket är viktigt när det gäller forskning, som i kanske Finland och Sverige. Och det finns ett underskott. Jag var ju regeringens samordnare när Ericsson la ner 20% av sin arbetskraft i Sverige. Och i Finland och Sverige ser vi att när Nokia och Ericsson lägger ner, så frigör de en väldigt viktig resurs av erfarna ingenjörer som sen har gått och startat väldigt många framgångsrika företag. Forskningen är annorlunda också, för att vi återigen har privata stiftelser mycket större i Norden, i Sverige och Finland, som skapar dynamik. Men det viktigaste kanske är omställningsförmågan. I Finland kommer den från krisen. De har levt i kris i 10 år. Det skapar en väldigt stor beredskap att pröva nya lösningar. I Sverige har vi väldigt många stora globala företag som tar med sig det här tankesättet om den globala konkurrensen hela tiden, och det påverkar och driver dynamik. Privata aktörer rent allmänt, och så är frågan, var kommer omställningskraften ifrån i Norge? Så jag är nästan färdig. Norge, skulle jag vilja säga, ur ett innovationsperspektiv är inte så annorlunda från de andra nordiska länderna när det gäller utmaningar. Universiteten som måste förändras som organisation, samhällsutmaningar och styrning av innovationspolitiken. Det finns vissa svagheter i forsknings- och innovationssystemet som jag har försökt visa väldigt kort, och en brist på vad jag skulle vilja kalla för sense of urgency. Det finns också betydande styrkor som jag tror Norge borde använda sig mycket mer av, såsom tillit till den offentliga sektorn. Det borde man tänja lite grann och jobba mer med. Välfungerande institutioner och en pragmatism som jag tror finns i Norge som inte finns på samma sätt till exempel i Sverige. Så min sammanfattning skulle vara lite polemiskt, att Norge är duktigt och flitigt men kanske inte tillräckligt djärvt eller angeläget. Och vi får gärna hålla emot. Sammanfattningsvis, de största innovationerna sker idag i gränslandet mellan olika sektorer, olika ämnen och olika branscher. Det är den första punkten. Den andra är stora samhällsutmaningar, som jag sa innan, kräver nya instrument. Vi måste experimentera, vi måste ta risker, vi måste lära oss på ett annat sätt, och vi måste skala upp lösningar som funkar på ett helt annat sätt än vad vi har gjort tidigare. Våra system är inte riggade för detta. OECD talar om we have 19th century institutions for 21st century problems, och det gäller särskilt den offentliga sektorn. Och som jag sa innan, hur konkurrerar vi med andra system och länder? Och avslutningsvis tycker jag man ska titta på Bill Gates, som alltid sa att han hittar de viktigaste innovationerna i gränslandet, i snittytan mellan technology and liberal arts. Och jag kan prata väldigt mycket om det, men jag tror det är där vi måste tänka om. Tack så mycket. Ja. Takk skal du ha, Sylvia. Det var imponerende mye informasjon på 9 minutter. Takker deg for det, altså. Ja, da skal vi, før vi går videre, utdele en pris, og jeg har gleden av å gi ordet til sjefen i NHO, Kristin Skogen Lund. Kristin, vi er klare til å faktisk dele ut Sparebanken Sørs næringspris. Og som administrerende direktør i Sparebanken Sørs, så hadde jeg tenkt å innlede litt om prisen. Ja, kan jeg hente brillene mine så lenge? Ja. Det er jo slik at veldig mange av debattene under Arendalsuka, og
Jeg opplever i aller høyeste grad starten på denne debatten, og vår erfaring som bank for næringslivet i denne regionen siden faktisk 1824. Det viser jo med all ønskelig tydelighet at evne til nyskapning, innovasjon og ikke minst vilje til endring, djervhet, en forutsetning for å skape vekst, utvikling i både nasjonalt og ikke minst regionalt. Og det bakgrunnen for nettopp denne prisen, og den etablert for å understøtte Sparebanken Sørs ambisjon om også bidra til å skape vekst og utvikling i landsdelen. Denne næringsprisen, den kan utdeles til personer, bedrifter eller virksomheter som har da bidratt til å utvikle næringslivet i landsdelen, og som også har i tillegg vist samfunnsengasjement. Og mottakerne av prisen, de må faktisk oppfylle minst ett og helst flere av følgende kriterier. De skal ha skapt en betydelig og lønnsom næringsutvikling i form av arbeidsplasser, produkter, teknologi og så videre. Bidratt til utvikling av kulturlivet og vist et samfunnsengasjement og bidratt til å skape et positivt renommé av Sørlandet. Og det har jo vært en rekke flotte bedrifter og enkeltpersoner som har fått prisen tidligere i de siste årene, og helt tilbake til Johan Bugland, Dyreparken i Kristiansand, APL, vi snakker om Strand Hotel Fevik, Nøgne Ø, Gumpengruppen, Nøstedgruppen i fjor. Og prisen, den består av et kunstverk av Per Front, og også en pris på 100 000 kroner som skal benyttes til da utvikling av bedriftskulturen hos prisvinneren. Så må vi ta med juryen. Den har bestått av Siri Mathisen, som du kjenner, NHO Agder. Anita Didriksson i Næringsforeningen i Kristiansandsregionen. Sveinung Hofstad i Innovasjon Norge. Øyvind Klausen i Agderposten. Lasse Kvinnelag i Sparebanken Sør og undertegnende. Og for å si det slik, blant årets kandidater er det i år, som i fjor, som tidligere, en rekke veldig gode, veldrevne, innovative og framtidsrettede bedrifter som til fulle viser mangfoldet i næringslivet i denne landsdelen. Og jeg opplever at juryens valg de siste årene har tydelig synliggjort den dynamikk og utviklingskraft som finnes i landsdelen, og jeg helt sikker på at årets prisvinner, den kommer til å vise nøyaktig det samme. Så Kristin, det veldig hyggelig at du har anledning til å dele ut prisen for oss. Virker denne kanskje? Ja, det lettere. Tusen takk, Geir. Og jeg må jo si, jeg synes jo det veldig fint at Sparebanken Sør deler ut en næringspris, fordi næringslivet og individene som det består av, trenger å bli heiet på. Og jeg synes det også veldig flott at dere har et vidt sett av kriterier. Så da får jeg bare sette i gang med juryens begrunnelse, for den ganske lang, men jeg skal prøve å lese den raskt og tydelig. Vinneren av Sparebanken Sørs næringspris 2017 en gründer som har bidratt til betydelig næringsutvikling, samt støtte til bredde og toppidrett gjennom mange år. Etter en teknologiutdanning startet han som konsulent innen elektronikk og data. Sammen med en studiekammerat startet de i 1985 et eget firma som nærmest revolusjonerte bransjen innenfor interaktive TV-systemer for hoteller. Virksomheten vokste betydelig og ble børsnotert i 1998. Gjennom salg av aksjer i virksomheten investerte prisvinneren blant annet i kjøp av en betydelig produksjonsbedrift innenfor elektrisk oppvarming, Adax AS. Prisvinneren har bidratt til videreutvikling av produktene. Prisvinneren har gjennom sitt investerings- og eierselskap kjøpt opp følgende virksomheter, hold dere fast. Norac AS, Norac Bagro AS, Durapart Industries AS, Agder Sveis AS, Contec AS, Bosvik AS, og nå i sommer kjøpte han Kristiansands skruefabrikk og Mekk Verksted AS. Et par av virksomhetene solgt videre, men de øvrige har han gjennom sin kompetanse bidratt til å videreutvikle og til å forbedre lønnsomheten i. Gjennom dette har han sikret eksisterende arbeidsplasser samt bidratt til å skape nye. Gjennom sine virksomheter nærmere 800 personer ansatt i de ulike virksomhetene, 150 i regionen og de resterende i Baltikum og i Kina. Gjennom sin sportsinteresse og sin store raushet har prisvinneren gjennom sin virksomhet bidratt med betydelige midler i flere år. Dette gjelder blant annet satsing på breddefotballen i IF Trauma, men også toppfotball i Arendal fotball. Han bidrar med flere millioner kroner til bygging av nytt fotballstadion i Arendal, og en stor og viktig sponsor som har bidratt til ØIF Arendals suksess i herrehåndball.
Årets prisvinner oppfyller samtlige av næringsprisens kriterier og er derfor en særdeles verdig vinner av årets pris. Og det er en enstemmig jury som har bestemt at Sparebanken Sørs næringspris 2017, den går til Jan Sigurd Otterlei. Tusen hjertelig takk. Jeg lover at takketalen skal bli kortere enn begrunnelsen. I tillegg til juryen så har jeg lov til å takke mine aller nærmeste for all hjelp og støtte. Takk til alle ansatte, og ikke minst til alle de frivillige som bidrar i de aktivitetene jeg er engasjert i. Tusen takk. Gratulerer. Ja, velfortjent applaus. Og Kristin Skogen Lund, hvis du er så snill å komme opp igjen og ta med deg Hans Christian Gabrielsen, lederen i LO. Velkommen til dere to. Og vi skal i dag svare på om altså Norge er et økonomisk annerledesland, og Hans Christian Gabrielsen, jeg svarer ja eller nei? Svaret er ja. Kristin Skogen Lund? Har vært, vil ikke fortsette å være. Takk for kort svar. Takk for at dere kom. Nei, vi skal... Hvorfor er vi annerledes? Og hvorfor kan vi ikke forbli annerledes? Vær så god. Ok. Ja. Jeg begynner. Jeg er ikke enig med Kristin at vi ikke kommer til å forbli annerledes, men vi er annerledes fordi vi har klart noe veldig få andre har klart. Nemlig at vi har bygd et samfunn, et godt organisert samfunn med høy organisasjonsgrad, med stor grad av tillit, små forskjeller, og vi har på mange måter bygd en supermodell som gir høy vekst, som vi har sett, men samtidig så har vi klart noe som veldig andre har gjort. Vi har klart å fordele den veksten rettferdig. Så det at vi har og kommer til å fortsette å ha disse egenskapene, det kommer ikke til å bli lett. Men den norske modellen, som jeg heier på å ha med i aftenbønnen hver eneste kveld, den må dyrkes med kjærlighet, og den må stadig videreutvikles. Gjør vi det, så har vi fortsatt en stor sjanse til å lykkes. LO-lederen er optimist. Ja da, og det er for så vidt jeg også, men jeg synes det var veldig gode poenger av de to innlederne, og det, egentlig det de sier er jo at vi må også ta inn over oss, at ikke sant, nye arbeidsplasser må skapes, de vil ikke komme av seg selv i samme grad. Og jeg representerer jo primært bedriftene, men min aftenbønn inneholder også alle arbeidstakerne, fordi norske bedrifter er ingenting uten de arbeidstakerne, så vi har jo veldig felles agenda i å få til dette her. Men jeg synes Ola hadde et veldig interessant og veldig viktig poeng, og det er at det er faktisk en veldig liten andel av norsk arbeidsliv som egentlig er den konkurranseutsatte private sektoren. Altså det er et sted mellom 10% og 15%. Og vi er veldig avhengig av at vi har den sektoren, for det er den som konkurrerer og sørger for at vi er konkurransedyktige og har et grunnlag for verdiskapingen vår. Jeg sier ikke at de andre arbeidsplassene ikke er viktige, men det er helt avgjørende at vi klarer å ha den. Og i vår flotte modell så har vi det vi kaller frontfagsmodellen, og det er nettopp det at dette frontfaget skal få sette standarden for blant annet hva vi tåler av lønnsøkning. Og jeg har en tanke om at jeg tror vi må utvide frontfagstankegangen til å gjelde litt mer enn bare lønnsdannelsen. For vi, ikke sant, det som kjennetegner dette frontfaget er at de konkurrerer om å hele tiden forbedre seg. Det er ikke resten av samfunnet vært tvunget til på samme måte. Nettopp. Og der tenker jeg vi har mye å lære av frontfagsmodellen. Frontfag for hele Norge, tenker jeg. Men det er jo ikke noe nytt, Kristin. Dette har vi jo frontfaget gjort i alle år, helt siden Aukrust kom med modellen sin. Og det er jo sånn at
hele tanken rundt at det er tåleevnen til den eksportrettede, altså den konkurranseutsatte industrien som skal være normgivende for hva vi kan bevilge oss selv, den sitter også dypt forankret i offentlig sektor og i de som du kaller skjermasektor. Og det er jo smått imponerende, altså. Det er 15%, som Kristin sier, det er rundt 15% som setter merke for hva vi i fellesskap sier at dette, vet du hva, dette er det vi skal bevilge oss selv av lønnsutvikling for neste år. Og det gjør vi fordi at vi har sett resultatene av å opptre med kollektiv fornuft. Mm. Derfor så har den modellen også fortsatt så stor legitimitet. Ja. Men vi alle er enige om at vi må gjennom en omstilling. En omstilling kommer. Og budskapet til Ola var vel at regnestykket ikke går opp hvis vi ikke begynner å gjøre noe alvorlig når det gjelder utgiftssiden. Ja, det er akkurat det, og det er det jeg mener med at litt flere må omfattes av frontfagsmodellen, fordi jeg misunner ingen av dere politikere som skal gjennomføre reformer i Norge. Det er ingen takknemlig oppgave. Tror du de får det til? Men da er det litt sånn, nå har vi hatt pensjonsreform, privat sektor har tatt den, offentlig sektor har ikke gjort det. Så får vi en reform i forhold til at man skal stå lenger i arbeid, den seniorgrensen som blir hevet, det skjer i privat sektor, det skjer ikke i offentlig sektor. Hvis vi en eller annen gang får en reform rundt sykelønnen, så kommer det til å skje i privat sektor, så er det tarifffestet. Det kommer sannsynligvis ikke til å skje i offentlig sektor. Og når man for eksempel da skal legge ned eller slå sammen skattekontor, eller da man tok bort arveavgiften og plutselig alle som jobbet med det ikke hadde arbeid lenger, da får de en garanti om at nei, de skal jo selvfølgelig ikke miste jobben, det skal ikke få noen konsekvenser, og man skal ikke omstille den arbeidskraften til å gjøre noe annet. Og sånn kan vi ikke holde på. Det er det jeg mener, at noen av disse reglene som gjelder for omstilling, som vi i dette frontfaget har vært nødt til å ta innover oss hele tiden, det må begynne å gjelde litt flere. Jo, men det er jo ikke, det er ikke sånn som Kristin prøver å fremstille, at jobber du i offentlig sektor, så bæres du nærmest rundt på puter og skjermes hele veien. Det at vi ikke er ferdig gjennomført med pensjonsreformen, altså det har den sittende regjeringen skylda for. At de har hatt 4 år på seg til å faktisk få det til. Og det er faktisk sånn at det skjer utrolig mye omstilling i offentlig sektor. Det kommer til å fortsette, det skal fortsette, og det skal vi også være en del av. Omstilling, det er jo historien om Norge, det er historien om norsk arbeidsliv. Omstilling er jo ikke noe som begynte å skje i Norge fordi at Erna Solberg og Siv Jensen begynte å snakke om det i 2013-14. Nei, altså omstilling har vi drevet med hele tiden. Jeg startet i 83 i treforedlingsindustrien. Vi var gjennom, bare fram til 1990, så var vi gjennom 2 kraftige omstillingsrunder. I 1990 hadde vi en kjemperunde hvor 100 av kollegaene mine mistet jobben. Så omstilling, det å hele tiden øke produktiviteten, være konkurransedyktig, det er vi gode på i Norge, men det klarer vi bare når vi har den tryggheten, tilliten til at omstillingen faktisk fører til at det som blir igjen blir mer solid. Jo, men det ble referert til partilederdebatten her i sted, og poenget er at når vi skal takle nye utfordringer i Norge, så er det alltid snakk om at man skal bevilge mer. Man snakker alltid om hva den neste krona skal brukes til. Man stiller veldig sjelden spørsmål ved hva alle de pengene vi allerede bruker brukes til. Og så skal man som politiker alltid måles på hvor mye man bevilger, men når skal vi egentlig begynne å måle resultater av hva vi faktisk gjør? Det er noe i sitsen der som vi er nødt til å endre. Vi må komme inn i en mentalitet om at summen av penger er faktisk relativt konstant fremover, og vi må begynne å få mye mer ut av de midlene som vi allerede forvalter. Vi må vel også kutte. Vi må vel kutte også på utgiftssiden. Altså, det viktigste vi må gjøre fremover, det er jo å skape flere jobber. Altså, vi har en sysselsettingsgrad. Vi har en sysselsetningsgrad nå på 67%, og den er fallende. Det betyr at det er alt for mange mennesker utenfor arbeid. Ja, men sier du at dette går uten at vi begynner å kutte? Først må vi begynne å skape jobber, ikke sant? Okay. Vi må begynne å skape flere jobber slik at flere går inn. Og da får vi jo selvfølgelig en helt annen balanse i inntekts- og utgiftssiden. Så det er det viktigste vi kan gjøre. Og så må vi, jeg må bare si det, det aller viktigste nå, det er å se hvordan skal vi sørge for at de 100 000 unge mellom 18 og 35 år som er utenfor utdanning eller arbeid,
Hvordan skal vi få dem inn? Det er det aller viktigste. Og sett fra ditt synspunkt, før vi nå inviterer politikerne opp, viktigste sett fra NHOs side, det viktigste. Nei, jeg deler det synet. Altså, vår største oppgave er å skaffe, eller å skape flere arbeidsplasser. Bare i privat sektor de neste 10 årene vil vi trenge 200 000 arbeidsplasser. Det er et helt Statoil i året som vi skal skape i privat sektor. Det er en gigantisk utfordring. Og ikke bare skal vi skape de arbeidsplassene, vi skal sørge for at i en verden som endrer seg utrolig raskt og raskere enn noen gang, så skal helst alle med. Og vi ser at vi ikke i nærheten av å klare det. Alt for mange, ikke bare de ikke med, de kommer heller aldri inn i utgangspunktet. Det er vår største utfordring. Det er en største utfordring. Bli stående, dere to. Nå skal jeg lese opp noen navn, og så kommer de opp, og så kan dere gi en applaus for dem til slutt. Kjell Ingolf Ropstad, KrF, Audun Lysbakken, SV, Ola Elvestuen, Venstre, Hans Andreas Limi, FAP, Marianne Martinsen, Arbeiderpartiet, og Nikolai Astrup, Høyre. Velkommen til dere. Først skal vi ta samme runden med dere veldig raskt. Vi begynner med Ropstad og går bortover. Annerledesland eller ikke? Ja, enn så lenge. Ja, i den grad at vi har mindre forskjeller og sterkere fellesskap i Norge enn det som er vanlig i de fleste andre land. Ja, tror jeg sier bare ja, ja. Ja, vi har vært igjennom noen gyllene år, men jeg tror vi fort må vende tilbake til normalen. Svaret er ja. Det kommer nok kanskje til å bli litt vanligere med årene, men det gjør det enda viktigere å ta vare på noen av de særtrekkene som har vært grunnlaget for den økonomiske suksessen som Norge tross alt har vært gjennom de siste 10 årene. Svaret er ja. Takk for det. Da har vi kartlagt det. Og da begynner jeg med det som var utgangspunktet i de to glitrende innledningene vi hadde, også i denne runden. Vi står foran en ny tid, selv om vi har vært så heldige at vi har vært et annerledes land. Og hva er viktigst for å fortsette der LO og NHO avsluttet, for at vi skal klare denne balansen og bevare sysselsettingen fremover og skape nye arbeidsplasser? Da kan jeg tenke meg å begynne med Arbeiderpartiet. Marianne Martinsen, vær så god. For det første så er vi nødt til å ta vare på noen av de særtrekkene som jeg sa først her, som har gjort at vi er en økonomisk suksess. For er det noe som kjennetegner den norske arbeidsstokken, så er det både vilje til å omstille seg og evne til å omstille seg. Og det henger blant annet sammen med at vi har valgt en modell hvor vi for det første satser på kompetente, trygge arbeidstakere. Norske arbeidstakere, tror jeg, for norske ledere kan oppleves som litt slitsomme. Folk som har fryktelig mange ideer og som ikke er spesielt redde for å komme til sjefen og fronte dem. Og det tar norske bedrifter fremover. Og det å trygge kompetansen og sørge for den der faste tilknytningen til arbeidslivet, tror jeg er en nøkkel. Fordelingspolitikken er også en nøkkel. For viljen til omstilling henger faktisk sammen med at vi har en kontrakt i Norge som handler om at verdien av all den verdiskapingen vi driver med fordeles noenlunde rettferdig. Vi har en ganske flat lønnsstruktur, og vi har en ganske stabil fordeling av det overskuddet mellom de som eier bedriftene og de som jobber i dem. Og det gjør jo at vi er villige til å ta risiko. Det gjør at du får ikke et LO som er styrt av maskinknusere eller folk som vil stenge landet for handel, sånn som vi ser i en del andre land, men en arbeidsstyrke som er villig til å gjøre omstilling. Nikolai Astrup, er kompetanse nøkkelordet for å klare omstillingen? Kompetanse er definitivt en utrolig viktig del av det. Jeg er for øvrig enig med veldig mye av det Marianne Martinsen sier, men jeg tror det også er viktig å huske på at vi snakker mye om at vi skal gå fra særstilling til omstilling, og det er riktig, men samtidig har vi jo vært gjennom kontinuerlig omstilling i Norge gjennom de siste 100 årene. Og vi snakker også om at vi skal gå fra olje til kunnskap. Vel, er det noe som krevde kunnskap og kompetanse, så var det å utvikle oljenæringen fra der den var til dit den er kommet. Fra enkle brønner på grunt vann til noen av de verdens mest kompliserte undervannsfabrikker med teknologi som NASA og andre er interessert i. Så her har vi et kjempepotensial, men da må vi også se ting på tvers. Ut av siloene, jobbe sammen, vi må modernisere offentlig sektor. Det kan ikke bli noen reformpause, dette må fortsette. Og vi må altså bidra til å skape flere arbeidsplasser gjennom å legge til rette, gjennom gode rammevilkår som gjør det attraktivt å satse, attraktivt å ta den enorme risikoen der, og ta en god idé når du egentlig har en trygg, fast jobb, og pansette hus og hjem, og gå ut der og skape arbeidsplasser for seg selv og andre. Nøkkelen for å bevare velferdssamfunnet vårt, Audun Lysbakken, hva er det? Det tror jeg er å møte de to store krisene vi ser i verden rundt oss på en måte hvor vi ruster Norge for de forandringene som kommer. Og det er særlig to ting. Det er klimakrisen og de andre miljøkrisene selvfølgelig, som
kommer til å kreve at vi mye raskere enn jeg tror de fleste har tatt inn over seg, må endre økonomisk modell fra en fossil økonomi til en fornybar økonomi, fra en økonomi basert på å bruke opp ressurser til å bruke ressurser om igjen. En fundamental endring. Og den andre er den store ulikhetskrisen som vi ser rundt oss, og som også vil påvirke Norge. Og da tror jeg at det aller viktigste nå er å ikke... Fordi alle er liksom ganske enige om at Norge har hatt en god økonomisk modell. Da er det litt rart, synes jeg, når jeg hører særlig fra høyresiden, at for å møte fremtiden så må vi plutselig ha en helt annen modell. Da må vi begynne å kutte i velferd, eller vi må gjennomføre reformer som øker forskjellene. Jeg tror at styrken ved det som har vært det beste i det norske samfunnet, er også det vi må bruke for å møte fremtiden. Helt kort eksempel. Det betyr for eksempel at vi må sørge for at det som var veien vår inn i oljealderen, et sterkt statlig engasjement for å utvikle nye næringer og sørge for at gevinstene kom til Norge, også blir veien ut av oljealderen og inn i den nye økonomien. Mm. Og vi må sørge for å ta vare på vår felles velferd. Ikke nå begynne med reformer som kan øke forskjellene og svekke velferdsstaten. Ingenting som tyder på at det er veien til en bedre økonomi for Norge. Hans Andreas Limi. Ja da, det er lov å klappe, det er bare hyggelig. Hans Andreas Limi mener Fremskrittspartiet, slik Audun Lysbakken sier, at dere sier nå at vi må endre modellen som har vært så suksessrik for å lykkes i fremtiden. Vi må forholde oss til det som er realitetene. Jeg har lyst til å ha utgangspunkt i det som også Gabrielsen var innom, at Norge har jo alltid vært gjennom omstillinger. Norsk næringsliv, norsk industri har klart å omstille seg. Vi hadde jo en periode, hvis vi går tilbake på 70-tallet, hvor vi ikke var villige til å ta de riktige grepene, og det gikk galt. Men senere tid så har vi gjort det, og det som har vært spesielt av de siste 4 årene, det er at vi har vært igjennom mange gylne år, ikke sant, på grunn av oljesektoren, og så plutselig så opplever vi da at vi får et dramatisk fall i oljeprisen. Og da blir det så veldig synlig hvor ekstremt avhengige vi har blitt av olje, og norsk økonomi har blitt olje. Og da begynner alle å snakke om behov for ny omstilling, og ikke minst hva skal vi leve av i fremtiden. Og jeg mener jo at det som er litt synd da, i den diskusjonen som vi ofte fører, både i valgkamp og politisk, gjerne også i Stortinget, det er at vi har en litt feil tilnærming når vi snakker om rammebetingelser og ikke minst skattepolitikk. Jeg tror det er veldig feil å overfokusere på skattenes betydning for omfordeling eller fordeling. Vi må i større grad se på hvordan vi kan tilrettelegge skattesystemet for å bidra til verdiskapning. For det som er utfordringen vår, og det er litt sånn uavhengig av de offentlige budsjettene, selv om det er også selvfølgelig viktig å ha kontroll på offentlige utgifter. Men hvis ikke vi får opp verdiskapningen i samfunnet, får opp sysselsettingen, skaper flere arbeidsplasser, ja, så undergraver vi hele grunnlaget for vår velferd. Så vi må se på hvordan forvalter vi ressursene, hvordan bruker vi pengene, og ikke minst, vi må være mer opptatt av resultater enn størrelse på bevilgninger, men samtidig også hvordan kan vi tilrettelegge rammebetingelser slik at vi får denne veksten i økonomien, vi får vårt private konkurranseutsatte næringsliv til å fortsatt generere vekst og bidra til velstand. Kjell Inge Ropstad fra KrF, hva er den viktigste resepten fra ditt parti? For det første så tror jeg ikke det er ett svar på det. Og når jeg sier at vi er et annerledes land, så er det fordi at vi har hatt ekstremt store inntekter fra olje og gass. Og når jeg sier at jeg er redd for at vi beveger oss vekk fra det, så er det at vi møter enorme utgifter knyttet til helse, offentlig sektor, som vi vet vil komme. Men det handler jo om hvordan du møter det, og jeg tror det er mange svar, som sagt. Og den langsiktige er jo definitivt å satse på kunnskap, forskning. Vi må ha enda kraftigere satsing på tidlig innsats i skolen, sånn at vi sikrer lese- og skrive- og basisferdighetene. Men yrkesfag tror jeg blir ekstremt viktig, at vi gjør mindre teoritungt og enda mer praksisrettet. Og så har jeg lyst til at alle sammen, når de er ferdige på yrkesfag, skal få en læreplass etterpå. Så jeg tror at vi må utfordre dere selv på å tenke, vi har vært med å øke lærlingtilskuddet hvert år for at det skal bli lettere for bedriftene å ansette. Men kanskje må staten jo ta hele regningen for å være sikker på at dette er en del av utdanningsløpet. Og det har staten råd til. Ja, det tror jeg er i hvert fall mye bedre enn at 6-7 tusen ungdommer gjenger ut uten læreplass eller fær enda eller 2 år på skolen. Så tror jeg jo at det viktigste vi må gjøre de neste årene, det er å investere i de eldre arbeidstakerne. Fordi at den digitaliseringen som blir nevnt her, krever at vi hele tiden må
sikre videreutdanning, etterutdanning av de som vi vet skal jobbe lenge seg. Tror du må ta fatt i mange oppgaver for å lykkes både kortsiktig og langsiktig? Ola Elvestuen, et Norge uten våre enorme olje- og gassinntekter de kommende år, regnestykket går ikke opp. Nei, jeg tror det viktigste vi gjør å erkjenne situasjonen. For selv om det mange positive trekk i Norge med små forskjeller og trepartssamarbeid som grunnleggende og viktig, så det som virkelig gjør oss til annerledesland jo disse 7000 milliardene som ligger i SPU, som bygget opp de siste årene. Og det klart det vi må erkjenne at med Parisavtalen og det vi må oppnå av reduksjoner i forbruk av olje og gass de nærmeste 10 årene, og da det ikke vi, det verden som må omdanne dette, så det ikke bare noe vi kan velge å beholde de inntektene i årene fremover. Tvert imot, de kommer til å bli redusert, og de kommer til å gå raskere enn det de fleste tror, vil jeg tro. Og da må vi slutte en, du må legge om sånn at det selskapene i hvert fall som tar risiko, og ikke fellesskapet, for vi må forvente at det tjener penger. Og så det andre at vi har en massiv satsing på innovasjon og næringsutvikling. Der tror jeg egentlig vi gjør mye bra i den perioden som vi har nå. Vi har gjort mye bra på når det gjelder virkemiddelapparatet, helt fra de absolutt minste som trenger business angels, til de største med Enova, med miljøteknologiordning, med fornybar AS som det siste. Hele apparatet der har det skjedd mye. Vi gjør også ting på skattesektoren. Mm. Men så det at vi må akseptere at vi kan erstatte aktiviteten i olje- og gassektoren, men vil aldri kunne akseptere de enorme inntektene som ligger der. Og da må vi effektivisere det offentlige. Nettopp. Og det siste jeg vil ta fatt i. Jeg synes jeg har hørt flere gode innlegg her nå, men det vel ingen av dere som tar liksom det onde ved roten og sier at nå må vi altså foreta en del veldig dramatiske grep som kommer til å koste oss et par stortingsplasser. Men kan jeg bare utfordre deg tilbake på det, Terje, fordi at i den debatten så blir det ofte en sånn opplest sannhet at vi har liksom ikke råd til fremtiden. Okay. Sant? Derfor så må vi kutte, ferdig med det premisset. Ja. Ok, er vi så sikre på det? Jeg har lyst til å utfordre liksom tre sentrale premisser i det som ofte er diskusjonen om fremtiden for norske økonomi. De skal være veldig korte. Ja. Det ene er, det er lurt av oss å prøve å forlenge oljealderen lengst mulig. Sier du det? Nei, men det sies ofte. Ja, ok. Sant? Og det er sånn, det må vi stille spørsmålstegn med. Fordi vi kan like gjerne ende opp med å gjøre svære feilinvesteringer som utsetter fornuftig omstilling. Det andre er, og det har gått igjen i to regjeringers perspektivmeldinger nå, også min egen, at fremtidens store utfordring er mangel på arbeidskraft. Ja, hva om den teknologiske utviklingen gjør at fremtidens store utfordring i stedet for blir mangel på arbeid? Ja, det må vi diskutere. Det er en veldig annerledes enn det perspektivet vi har hatt til nå. Og det tredje, kutt vil være lurt. Vel, altså, hvis vi ser rundt oss i verden i dag, så er det mange vestlige land som i dag fører en offentlig sparepolitikk, og det går ikke særlig bra med det økonomisk, fordi det blir investeringstørke. Mm. Ikke sant? Så det vi ser nå er at det er et oppgjør med den måten å tenke på. Greit. Så da spørsmålet, hvordan kan vi bruke formuen vår til å investere i det som gir vekst i fremtiden, i stedet for å kutte oss dit? Nikolai Astrup. Ja, jeg jo helt uenig med Lysbakken i utgangspunktet hans, nemlig at vi må kutte i velferden. Poenget at vi må modernisere offentlig sektor så vi kan bevare velferden. Det jo utgangspunktet. Fordi alternativet til ikke å gjøre noe at velferdssamfunnet, som vi alle så glad i, det resultatet av ikke gjøre noe, det at det forvitrer. Så det må fornyes hele tiden hvis vi skal være i nærheten av å klare å bevare det vi alle setter pris på. Og derfor så det så viktig at vi får på plass modernisering av offentlig sektor, og at vi ikke bare de tingene som vi nå har gjort i denne fireårsperioden, det en start. Men dette må være kontinuerlig arbeid, og det har vært veldig bra hvis vi fikk mer støtte, men det også mange motkrefter. La meg ta ett eksempel på det, et enkelt banalt eksempel på det, hvis jeg får lov. Og det jo denne digitaliseringen av lønnsslippen fra NAV, hvor altså, vi sparer 30 millioner kroner på å ikke sende ut per brev hver måned, når folk ikke har noen endring i pensjonsutbetalingen. Det den samme hver eneste måned, så sender vi det digitalt. Hvis du da har bedt om å få det på papir, så får du det hvis det blir endring. Dette her har det da blitt interpellasjoner om i Stortinget, spørsmål til statsråden. Det der ikke altså, små endringer som dette skaper altså furorisk, mer endringsvilje. Vær så god, Audun Lysbakken. Det der ikke noe godt eksempel, fordi det vi har snakket om at mens vi enda har en eldre generasjon som gjerne vil ha den oversikten på papir, så kan de få det. Det vil neppe være den store. Det er, for å si sånn, det er ikke en stor utfordring for velferdsstatens fremtid. Nei, jeg sa det var et banalt eksempel. Ingen som er uenig i fornyelse. Spørsmålet er,
premisset for fornyelsen. Og premisset i høyresidens argumentasjon er igjen og igjen at velferdsstaten liksom egentlig er noe vi ikke helt har råd til. Men sannheten jo er at velferdsstaten er en veldig viktig grunn til at vår økonomi er så produktiv Marianne Martinsen. Som den er. Og da må vi Marianne, i stedet for kutt, så må vi ha tillitsreformer Marianne Martinsen. Som gir en mer effektiv offentlig sektor. Tusen hjertelig takk for ordet. Alle er enige om at vi skal modernisere offentlig sektor, selvfølgelig er vi det. Men sånn der småkrangling om bittesmå saker og ting, det tar oss ikke videre. Et eksempel, nå skal vi investere 1000 milliarder kroner i samferdselssektoren over de neste 12 årene. Vi gjør det uten en tanke om hvordan vi skal få teknologiutvikling ut av det, hvordan vi kan bruke innovative anbud, at staten kan være en partner for privat næringsliv, sånn at vi kan få vekst og arbeidsplasser og kanskje til og med eksportartikler ut av dette. Og så er det jo helt riktig, som Lysbakken sier her, at mye av det vi investerer gjennom velferdsstaten understøtter yrkesdeltakelsen. Alt vi putter inn i kunnskapssektoren, barnehagene våre, eldreomsorgen som er en forutsetning for at damer kan jobbe, begynner vi å kutte der, så kutter vi av oss, beina vi står på. Og så synes jo jeg at et av de største paradoksene i denne debatten, som vi har med jevne mellomrom om langsiktig bærekraft og perspektivmelding og alt det her, det er at da dukker det alltid opp representanter fra høyrepartiene som sier at nå må vi jamme meg, tørre å snakke om kutt dere. Ja. Men det er jo ikke det vi får når disse partiene sitter i regjering. Det har jo historien vist at de er jo blant de største utgiftsdriverne. Det er ikke sammenheng mellom handling og ord. Og så kombinerer de det med å kutte i skatter. Hva sier du til det, Limi? Hva sier du til det? Øker, og så finansierer man det ved å gå sparepengene til ordføret. Limi, ja, det er nok en påstand som... som kan være litt vanskelig for Marianne Martinsen å dokumentere, fordi... Det er veldig lett. Nei, det faktisk da skal jeg gjerne sammenligne de tallene du henter fra våre budsjetter med de tallene dere har i deres alternative budsjett. Men jeg vil litt tilbake til det Lysbakken tok opp. Fordi han sier at vårt utgangspunkt, eller høyresiden, er at vi har ikke råd til velferd. Men det er jo nettopp det vi blir kritisert for. At vi ikke tør å prioritere, og nå snakker jeg ikke bare om høyresiden, men altså samtlige politiske partier, blir jo nettopp kritisert for at vi tør ikke å ta de upopulære valgene. Det er ikke noen som sier at ja, vi har ikke råd til denne velferden i fremtiden, men kritikken går på at vi ikke tar prioriteringene slik at vi får ned utgiftsveksten. Og da bare det som er utfordringen og løsningen, det er jo at vi må få opp arbeidsdeltakelsen. Vi må få flere inn i arbeidslivet. Hvordan gjør vi det? Spesielt blant innvandrergrupper. Nå er ikke dette noe innvandringsdebatt, men det er et faktum at det er en veldig lav andel som er inne i arbeidslivet. Det er en utfordring, og det må vi gjøre noe med. Og da kan det jo være da at kanskje hvis vi, for å vise respekt for arbeidsinnsats, får flere over fra offentlige ytelser og inn i arbeid, så kan vi belønne ved å gi dem en lavere beskatning. Elvestuen. Elvestuen. Nei, det er jo ikke riktig at man ikke tør å gå inn i endringer. Og det er jo sånn, når vi skal hente ned disse offentlige utgiftene, så må du lede denne prosessen. Du må altså planlegge og lede den. For hvis ikke, så ender det opp med at det er krise hvert år, og da må du kutte i ytterledene. Og når du kutter i ytterledene, da treffer du dårligst sosialt på folk flest. Og det var nevnt sånn som med Nasjonal Transportplan, så er det jo det, da har vi jo satt i gang omorganisering på veibygging med eget selskap for det. Vi har satt i gang en stor jernbanereform for å effektivisere den, etter modell av det vi selv har vært med på tidligere i Oslo Akershus, som alle jo skryter om med ruter og hvordan du har effektivisert hele det systemet. Og det er sånn du må drive effektiviseringen også i årene fremover, sånn at du får organisasjoner som tiltrekker seg de mest kreative folka for å få til også digitaliseringen og løsningene fremover. Ropstad. Ja, jeg tror samferdsel som ble nevnt her, jeg tror, bare ta et konkret eksempel da. Nye veier ble etablert. Når du ser på prosjektene som er tildelt nå, så er kostnaden på de anbudene gått ned med 20%. Altså et banalt regnestykke som ikke tåler faktasjekk. Hvis du er 100 milliarder i det som lå i den forrige NTP-en, og nye veier tok det, så er det gått ned 20%, altså 80 milliarder. Mm. Og så til du Statens veivesen sin prosjekte, der stender i NTP-en at det vil gå opp med 40%, altså 140 milliarder. Det er et enormt gap.
Og så sier jeg det litt tabloid sagt, for det ikke helt riktig. Men poenget det å tørre å gjennomføre sånne typer reformer, det jeg og KrF for. Og så for ordet reformpause ble jeg jo nevnt her. Og det vi har vært kritisk til, når vi nevner ordet annerledesland, så det at faktisk vi et land som er hele tiden tørt å føre en distriktspolitikk som er sikret bosetting rundt. Men Knut Areide har jo tatt ordet for reformpause. Ja, nettopp for å sikre at du ikke sentraliserer mer, det jeg sier at vi må ha reformer. Okay. Som ikke sentraliserer, men som hele tiden gjør nettopp det som eksempelet med Nye Veier viser, at du utnytter de offentlige ressursene på en enda bedre måte. Og det vil jeg jo gjøre at hvis du frigjør 30 milliarder som Nye Veier anslår at de kan spare på sin portefølje, så har du mulighet til å kunne finansiere andre oppgaver, eller til å sette inn ressursene for... Kristin Skogen Lund og Hans Christian Gabrielsen. Ja da, bare klapp det, hyggelig. Hører dere her en vilje til å ta de nødvendige tiltakene, eller trekker man frem sine godteposer og forsøker å by fra dem? Nei, ja. Jeg synes alle sier mye bra for så vidt, og jeg betviler jo ikke at alle disse ønsker jo det beste for landet, og så er man kanskje litt uenig om noen virkemidler, men det er faktisk, man er kanskje egentlig ikke så forferdelig uenig om det heller. Men et veldig viktig premiss da, det at jeg tror ingen ønsker å kutte, altså det blir så misforstått, kutte velferd i den forstanden at man skal ha mindre velferd. Men det er også sånn at man veldig lenge går i de samme sporene man legger hele tiden til, uten å gjøre om på det som er. Og vi snakker jo hele tiden om det omstillingsdyktige næringslivet, der har man evnet å få mer ut av mindre hele veien, og det norske statsbudsjettet har også doblet seg på drøye 10 år. Og da må vi bare ta en fot i bakken og spørre om ikke vi kan gjøre dette på en bedre måte. Det er ingen som ønsker å kutte velferd, det er litt viktig for meg å få sagt. Og når jeg først har ordet, så takk. Jeg vil si en ting til, for Marianne sa noe bra da hun sa dette med å tenke på samferdsel som en enorm mulighet til verdiskaping. Jon Sandnes, som leder byggenæringen, også, han pleier å si at Rogfast, det kan bli Norges fremste eksportartikkel, sier han. Vi skal bygge de svære bruene og tunnelene og greier, ikke sant? Altså, vi må tenke mer sånn, for vi er så små. Og for eksempel når vi nå ønsker å bygge en helsenæring, da må jo hele sykehussektoren bli engasjert i å bli en krevende kunde som kan være med å dyrke frem en helseindustri i Norge, slik Statoil og Hydro var med å bygge leverandørindustrien i oljen i sin tid, som et eksempel. Vi må bli litt mer kyniske og vassere på å sette oss litt store planer. Vi må tørre litt mer. Og bruke alt vi har til å jobbe sammen om de målene. Jeg er langt på vei enig med Kristin i mye det hun sier. Det er mye jeg kunne kommentert av det vi har hørt nå så langt. Når jeg startet med å svare ja på spørsmålet ditt om Norge er et økonomisk annerledesland, så sa jeg hvorfor jeg mente det var det. Det handler om et godt organisert arbeidsliv, små forskjeller og så videre. At vi har et skattesystem som virker utjevnende. Så det jeg vil si aller først, det Limi tar til ordet for, og det er jo programfestet i Fremskrittspartiet, det er jo at de mener jo at skattesystemet ikke skal virke utjevnende. Og hvis du mener det, og det er en ærlig sak, men det er jo akkurat det som går til kjernen av det vi snakker om, når vi sier at hvorfor er vi så gode i Norge, hvorfor har vi så høy grad av tillit, trygghet i omstillingsprosesser? Jo, det er nettopp fordi at vi har tillit til både det offentlige, til skattesystemet, hvordan det virker utjevnende. Hvis du begir deg inn på den galeien der sånn, da rakner du det ene beinet. Det er det ene. Det andre er at det fremstilles som at det ikke skjer omstilling i offentlig sektor. Se på posten. Se på posten i dag kontra for 10 år siden. Der har det, og hvor mye har det vært skrevet, og dere har ikke sett velta bringbiler rundt omkring i det danske landet, ikke sant? Dette er en stille omstilling som har redusert antall ansatte med 1000 stykker omtrent hvert eneste år. Men det kommer jo av at vi ikke sender brev lenger. Nei, selvfølgelig er det det, men måten dette har skjedd på, det er det som er poenget. Måten denne omstillingen har skjedd på, posten er jo i dag, driver jo med pakkelevering, ikke sant? Men måten det har skjedd på er at de har blitt gitt tillit, mulighet, tid til å foreta omstillingene i nær dialog med de tillitsvalgte, de ansatte, og de har fått ressurser og brukt det på en skikkelig måte. Altså, måten å gjennomføre den store typen reformer på, omstillingen på, er jo også hvordan vi må tenke videre på andre områder. Men når du politisk bestemmer deg for at du plutselig skal gjøre et brå type endring, vel, da går du rett inn i den fella som vi ikke skal gjøre. Det er derfor det er viktig å være tidlig ute, for det er ikke sånn at de der ute ikke evner å se og følge med hva som skjer.
enten det er digitalt eller på andre områder. Ja, og den norske modellen og trepartssamarbeidet er vel en suksessoppskrift. Det er vel begge dere to helt enige om. Ja. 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 Men da vil jeg gå videre, og dere skal selvfølgelig få ord igjen til politikerpanelet. Det er bare dager igjen, uker igjen til stortingsvalget, og det er 4 år da til neste. Blir dere tvunget da, for å stille et spørsmål på en litt tøffelig måte, til å tenke for kortsiktig? Blir dere ikke djerve nok? Blir dere liksom jagende mot neste valg? Hadde dere hatt behov for mer arbeidsro for å ta de store reformene? Ingen vil svare på det. Ja, kan jeg si, tror jeg. Hva sa du? Jeg vil si ja på det. Hva vil du si? Vi trenger mer langsiktighet, og jeg misunner ikke oppgaven, for at man blir hele tiden presset inn i sånne enkle svar på vanskelige ting i et kort perspektiv. Men det er derfor det også er så viktig det vi har evnet gjort i Norge i de store, viktige spørsmålene som pensjonsreformen. Mm. Altså, i reformer som har stor betydning og som har altså varigheter og tidshorisonter som går langt, langt fram, der evner vi å finne fram. Klima, samme. Altså, vi evner i de store, viktige områdene, så klarer vi å finne sammen. Og det var, du snakket litt om konsensuskultur og så videre. Jeg tror kanskje ikke det er så dumt. Det å prøve å søke å finne fram sammen til gode kompromisser som står seg uavhengig av storting, det er en av de tingene som jeg synes er veldig bra med norske politikk. Elvestuen og så Limi. Jeg synes ikke helt vi er i mål med å være enige om klimatiltakene. Det virker i hvert fall ikke sånn når vi skal gjennomføre det. Men det er et viktig poeng, for jeg la merke til Sylvia sitt innlegg, så var det en av slagene som skrev om at innovasjon i dag ikke kommer til å handle om økonomisk vekst, men det handler om å løse de store samfunnsproblemene. Og der mener jeg ligger noe av nøkkelen. Det gjør de i det private. Klima er opplagt, men det er også hele den omstillingen fra oljeøkonomien som vi har. Men det vil også være inn mot det offentlige. At når du skal lede dette arbeidet for å få med fagforeninger, for å få med det et flertall, for å få til endringer og omstillinger, så må man ha en enighet også om hvorfor man gjør det. Så det ikke fremstås bare som kutt i ytterleddene hvis man gjør dette feil. Dette må du ha en ledelse på. Limi. Ja, jeg tror utfordringen er at av og til så blir politikken veldig kortsiktig, men samtidig så vil jeg jo vise til at i løpet av denne 4-årsperioden så har vi fått til noe bred forlik. Altså skatteforlik er jo et eksempel på det, hvor det var forhandlinger for å forankre noe, fordi det må være forutsigbarhet rundt skattesystemet. Ikke sant? Det kan man ikke leve i usikkerhet rundt for de som er helt avhengige av det som bidrar til gode rammebetingelser. Et eksempel. Men jeg tror jo det som er den største utfordringen vår, da, det er og det går igjen på mange områder i samfunnet, det er manglende endringsvilje. For vi ser når vi skal gjennomføre reformer eller skal gjøre forandringer, så hvem har den manglende endringsviljen? Ja, altså den tror jeg går igjen både i privat og offentlig sektor. Jeg har opplevd store private organisasjoner hvor det er like stor motstand mot å gjøre forandringer som det jeg tror det er i det offentlige. Så jeg tror det å sette altså behovet for endringer litt høyere opp på dagsorden, vi er nødt til å tenke litt annerledes. Hvordan skal vi utnytte ressursene? Vi er nødt til å få inn større grad av konkurranse inn i offentlig tjenesteproduksjon, og vi må gjennomføre omorganiseringer, / reformer. Men da må det være en større grad av positivitet, og vi må forklare hvorfor det er behov for å gjøre disse grep. Kom igjen, Marianne. Ja. Nå har vel aldri valgkamp vært høysesong for langsiktig tankegang, så jeg tror ikke det er noe nytt med denne valgkampen. Men den økonomiske situasjonen vi står i nå, og de utsiktene som ikke lenger ligger veldig langt frem, men som liksom møter oss rett i fleisen, gjør jo at jeg føler at årets valgkampdebatter har et litt annet alvor over seg. Okay. Og det er helt nødvendig. Ikke sant? Nå har vi lagt bak oss 4 år, hvor pengebruken har økt med i snitt rundt 25 milliarder i året. Og så varsler regjeringen selv i sine egne proposisjoner, sine egne meldinger til Stortinget, at nå er det bråstopp. Og antyder at vi har et handlingsrom på kanskje 6-7 milliarder kroner årlig fremover. Og så skal vi bruke nesten 3,5 milliarder i året på å trappe opp NTP. Og så skal vi bruke 2 milliarder i året på å trappe opp langtidsplanen for forsvaret. Og da er de penger brukt. Mm. Og når du da har partier som går til valg på, sånn som Fremskrittspartiet gjør, ytterligere skattekutt på 65 milliarder kroner, uten noen svar på hvor de pengene skal hentes inn hen,
så har du en, da har du grunnlaget for en debatt i hvert fall om hvor veien går videre for norsk økonomi, og den det nødvendig å få tatt. Da var det Kristelig Folkeparti og så Høyre. Ja, det ikke noe tvil om at det blir en utfordrende periode, og jeg tror perioden etterpå der er jo kjent å bli krevende. Og derfor så er jeg veldig enig med det LO-lederen jo sier, at breie forlik er en god ting. Mm. Vi har jo skatteforliket som ble nevnt her. Der klarte vi sammen med regjeringen, Arbeiderpartiet og Venstre å lage eller i hvert fall peke ut en retning. KrF gikk jo til valg på den gode sentrumspolitikken med hverken skatteøkninger eller skatteletter, men et bedre tilpasset system. I skatteforliket fikk vi gjennomslag for det vi har hatt som stor kampsak lenge, nemlig å senke formuesskatten på arbeidende kapital, maskinene, trøkkene, båtene, men samtidig som du beholder formuesskatten på det som er luksus. I tillegg så skal vi senke selskapsskatten, og alt det der betyr jo lettelse. Og det betyr jo at du må ha noe som tjener opp igjen. Og da er det inne på det som Audun har løftet her. Vi kan bruke den situasjonen fremover for å løse store utfordringer knyttet til klima. Og jeg er sikker på at potensialet er jo i å omstille ligger der. Det er jo noe med at krise kan være en mulighet for å gjøre noe. Og det å drive videre omstillingen innen for eksempel industrien, som har gjort et kjempeløft allerede på den sektoren, den må fortsette for å sikre både at du får nye bedrifter, men ikke minst å ta vare på arbeidsplassene i konkurranse med andre land som vil drive den omstillingen. Nikolai Astrup og så Audun Lysbakken. Ja, for å fortsette der hvor Kjell Ingolf slapp, så vi har jo blitt enige om en skattepolitikk i denne perioden som har senket skattene med 22 milliarder kroner. Samtidig så har skatteinntektene til staten økt med 65 milliarder kroner. Og det betyr at det er ikke nødvendigvis noen motsetning mellom det å legge mer til rette for privat verdiskapning, som vi er avhengig av for å sikre velferden på sikt, og det å bruke mer på velferdsgoder. Og det er jo ikke slik at opposisjonen... Skattegangen øker jo alltid på grunn av økonomisk vekst. Det er jo ikke slik at Arbeiderpartiet ønsker å bruke mindre penger. Tvert om, de skal bare bruke litt mer av skattepengene, altså våre felles penger. Men mindre penger totalt sett i den offentlige økonomien er det jo ikke snakk om at Arbeiderpartiet skal bruke det. Tvert om, de skal bruke enda mer. Og det binder jo opp handlingsrommet enda mer det, for fremtiden som kommer, som ligger foran oss. Så det jeg savner fra Arbeiderpartiet og en del av opposisjonen, det er jo svar på disse store utfordringene. Vi er i gang med moderniseringer, og vi har bredt flertall. Vi har driv, og du snakket om langsiktighet. Det er jo nettopp på grunn av langsiktighet at vi trenger å få gjenvalg. Ok, Edun. Det er en populær myte, særlig på høyre siden norsk politikk, at ikke offentlig sektor har vært utsatt for fornyelse og effektivisering. Der har Hans Christian helt rett. Det er jo fullstendig feil. Det har vært et voldsomt trykk for effektivisering lenge. Takket være oss. Det vi burde diskutert lenge før du kom inn på Stortinget en gang. Det vi burde diskutert derimot er jo om det gjøres på riktig måte. Altså, der mener jeg, sånn, helsesektoren er et skrekkens eksempel. Foretaksmodellen som skulle altså innføre markedsprinsipper og effektivisere, har i stedet for skapt masse byråkrati på bekostning av de tjenestene som skal ut til folk. I Oslo så holder byrådet nå på med en helt annen form for tenkning, det vi kaller tillitsreform, som handler om å fjerne byråkrati og detaljstyring til fordel for mer tillit til fagfolkene som skal ut og gjøre jobben for å kunne styre ressurser ut dit. Så der mener jeg at høyresiden sin måte å tenke effektivisering på har vært for feilet. Og så spurte du om langsiktighet. Altså bortsett fra det med vaffel og brunost og sånn, ja, så handler jo denne valgkampen om noen viktige langsiktige valg, og noen som er veldig kontroversielle. Så bare helt kort nevne to. Sant? Skattedebatten er, jeg mener at det og den nivåsenkingen på skatt som de borgerlige har gjennomført, og de løftene de kommer med nå, er totalt uansvarlige. Sant? Og det vil gjøre det selvfølgelig mye vanskeligere også å øke opp igjen skattene til det nivået som trengs for å finansiere velferden i fremtiden. Det er det ene viktige og kontroversielle valget. Det andre er oljen. Ja. Sant? Og det må vi diskutere når vi har en sånn debatt. Er det fornuftig å fortsette å bruke offentlige penger på gigantiske refusjoner for leiting etter olje som mest sannsynlig ikke vil være lønnsom å ta opp i fremtiden, og som står i veien for å bruke penger på å komme i gang med den grønne omstillingen? Og der er det jo dessverre konsensus blant de store partiene om noe jeg tror vi står igjen i historien som et gigantisk feilsteg for Norge hvis det blir gjennom. Vi skal komme straks tilbake til dere, men først Hans Christian og Kristin. Er denne debatten også et bevis på, eller er jeg urettferdig nå, at vi ikke tar innover oss at vi er et lite land i verden? Altså, snakker vi for mye liksom, om lykkelandet Norge i stedet for at vi kommer til å bli bare mer og mer påvirket av resten av Europa og verden? Vi er jo
Skal jeg begynne? Vi er vel kanskje det landet i verden som har den åpneste økonomien og som har den, hva skal jeg si, den største påvirkningen av det som skjer rundt oss allerede. Det er jo ikke noe nytt, det har vi hatt lenge. Og det preger jo også hvordan industrien vår, næringslivet vårt, hvordan vi har innrettet oss i forhold til hva vi produserer, hva vi eksporterer. Jeg tror at vi for fremtiden, hva vi skal leve av, holdt jeg på å si, når vi blir store, det kommer til å stå på skuldrene av det vi er gode på allerede i dag. Så er spørsmålet, hvordan skal vi gjøre det? Kristin har helt rett, vi må bli enda flinkere til å bruke offentlig sektor. Bruke offentlige anbud til innovative anskaffelser, til å bruke altså den know-howen vår på en helt annen måte, nettopp for å skape de nye mulighetene. Men jeg må bare få lov til å si at når vi ser, og alle er jo enige om det, at folk blir eldre, det er ganske enkelt med matematikk, for folk er jo faktisk født, så vi ser når de passerer et visst alder. Og når vi da vet dette, og vi vet hvilke utfordringer vi står overfor, gjennom digitalisering, gjennom hyppigere jobbskifter, gjennom at arbeidstakere kommer til å skifte jobb mye kjappere i fremtiden enn det de gjør i dag, så vil det, tror jeg, være sånn at det vil bli underinvestert i kompetanse ute i arbeidslivet, okay. Fordi det ikke lønner seg for den enkelte bedrift, men for samfunnet i stort vil det lønne seg. Dette må vi diskutere, og her må også det offentlige være med på spleiselaget. Da er ikke skatt uviktig. Da er ikke skatt uviktig. Og den eneste skatten som denne regjeringen har økt, det er faktisk på de som da er en del av omstillingen, og som er på slutten av yrkeskarrieren sin, og som nå må skattlegges på et skattefritt sluttvederlagsordningen. Takk skal dere ha, altså. Ja, du spør liksom om dette litt i en sånn global kontekst, og jeg tror det er veldig viktig at vi tar innover oss at det som påvirker oss mest, det er... Beklager å si det, men det er faktisk ikke hva norske politikere bestemmer. Det som påvirker oss mest, det er de globale trendene, og teknologiutvikling, det spiser politikk til frokost. Ja. Klima er åpenbart et globalt fenomen, men urbanisering er også et globalt fenomen. Og vel har vi vært flinke i Norge til å drive aktiv distriktspolitikk, som gjør at vi for eksempel har lykkes bedre enn Sverige har med å bevare spredt bosetning. Men det er jo ikke på grunn av reformer hit eller dit som gjør at folk faktisk flytter fra grisgrendte strøk til byen. Altså, det er en global urbaniseringstrend som er massiv. Så jeg tror vi må også tenke på at veldig mye av det som skjer, det skjer uansett hva vi måtte mene om det. Og så må debatten kanskje litt mer handle om hvordan forholder vi oss til det, hvordan motvirker vi best de dårlige sidene av det, og hvordan griper vi mulighetene som kommer med de trendene. Det hadde jo vært et godt perspektiv på noe av dette her. Absolutt. Marianne Martinsen. Jeg ble så glad helt innledningsvis her, før vi fikk komme opp i panelet, da Kristin sa alle skal med. Så ble jeg litt mer betuttet nå når hun sier at det spiller ikke så stor rolle hva vi egentlig sier og gjør. Men det får noe være. Men det er selvfølgelig helt riktig, vi er et lite land i verden. Og et av de store fortrinnene vi har, er jo måten vi har organisert samfunnet på, hvor samspillet mellom det offentlige og det private er en veldig sterk motor. Og det tror jeg for få er bevisste på, og jeg tror vi som politikere også er for lite bevisste på det. Jeg snakket i sted om samferdselssektoren og hvordan jeg mener at staten i større grad bør være en strategisk partner for privat næringsliv for å få til næringsutvikling og eksportløsninger der. Men vi kommer til å måtte velge noen områder. Og jeg blir glad og oppstemt når både LO-lederen og NHO-lederen står og snakker om at vi egentlig må ha en aktiv næringspolitikk. Det er det dere sier. At vi er nødt til å velge noen områder hvor vi tror at vi kan bli gode. Sånn som vi sier nå, når vi sier at e-helse skal være et satsingsområde. Vi skal bruke det fortrinnet vi har. Vi har enorme helseregistre. Invitere de store aktørene inn. Legge til rette sånn at de kan etablere seg i Norge og bygge på de kompetansemiljøene vi allerede har. Dette er måten å tenke på fremover. Nikolai Astrup. Ja, ja. Ja, ja, og jeg er i og for seg enig i veldig mye av det Marianne Martinsen sier, så det er et godt utgangspunkt for at det kanskje blir sånn. Men jeg tenker at det ble snakket om distrikten og de store trendene, og det er grunnen til at jeg tror vi har lykkes godt med å opprettholde spredt bosetting, selv om vi har en sentraliseringstendens i Norge som er global. Men det er jo at vi har verdiskaping i hele landet. Vi har naturressurser i hele landet. Vi har utrolig mye flinke folk som står på og ønsker å skape sin egen bedrift rundt hele kysten. Og det må vi fortsette med å legge til rette for.
Og det er, jo, det er jo en av grunnene til at vi satser 1000 milliarder på samferdsel i neste 12 årene. Det er jo for å gjøre det mulig å drive butikk i hele landet, gjøre det mulig å bo i hele landet, gjøre det mulig å ha interessante jobber for, i hele landet. Så det må vi også ha i bakhodet. Selvfølgelig skal vi prøve å gjøre butikk av det også, med broteknologi og alt dette, men det å sikre at det er mulig å leve godt og drive verdiskaping i hele Norge, det er utrolig, utrolig viktig. Ola Elvestuen. Og si det til dette med aktiv næringspolitikk. Ja, vi skal legge til rette. Ja, Ola Elvestuen. Vi skal legge til rette, men... Ja. Og det, vi må, det vi er gode på, men jeg har bare lyst til å si... Jeg må være veldig kort. Ja, ingen av de største selskapene i verden i dag ble påtenkt av politikere. Nei, ok. Nei, så la oss ha det i bakhodet. Ja. Og i forlengelsen av det, næringsinnlegget, så må vi også løfte blikket, for er det en ting jeg er lei av, så er det dette pratet om Norge som er et lite land. Norge er et land. Og hvis du ser på Norges posisjon, og ser på det vi har sammen med Sverige, Danmark, Finland, så er det altså politisk, økonomisk, kulturelt, forskningsutdanning. På alle områder så kan vi konkurrere med hvor som helst i verden. Men da må vi også samarbeide bedre og ha bedre forbindelser enn det vi er i dag. Og det er der den samferdselspakka i NTP også ligger inn, at du må ha så mye bedre forbindelser i Skandinavia som en helhet. Og så må du ikke lage noe tvil om EØS-avtaler og de samarbeidskonstellasjonene vi har der. Norge må bidra også inn i Europa, ikke minst sånn at det er Europa som setter standarder i verden etter hvert som du har et Kina som breier seg, og du har et USA som trekker seg. Limi. Det må vi klappe for. Ja. Limi. Norge har i hvert fall en veldig åpen økonomi, og det betyr jo at vi er ganske sårbare for økende proteksjonisme internasjonalt. Så det er et faremoment som vi kan måtte forholde oss til i større grad enn i dag. Men nettopp fordi at vi har en åpen økonomi, vi har næringsliv og bedrifter som konkurrerer internasjonalt, så er det jo så viktig at vi har de samme rammebetingelsene i Norge som man har i konkurrerende land. Og det viser utviklingen gjennom disse 4 årene at vi har klart på en måte å demme opp for det konsekvensen av det fallet i oljeprisen 2014, ved å gjøre de rette tiltakene og balansere altså offentlig pengebruk og skattelettelse. Det er utrolig viktig. Så er det jo det også å si at hvis vi skal utfordre hverandre på kutt i velferd i Gåsøyene, så kan vi i hvert fall ikke starte med å undergrave altså oljenæringen, slik som Lysbakken tar til ordet for. Det er helt avgjørende for Norge, og for Norges økonomi, og for arbeidsplasser, at vi legger ut nye felt, og at vi har stor aktivitet i Nordsjøen. Og så ser vi at sånn som Statoil, parallelt med det, så investerer de store, store beløp i fornybare prosjekter. Dette er en diskusjon som tar for lang tid nå på tampen, Audun. Nei, men det handler jo egentlig om det som Kristin sa, det skjer store ting i verden som kommer til å påvirke oss, men så er vi kanskje litt selektive når det gjelder liksom, hva er det vi fremhever av det da. Men jeg bare ser at liksom, mine 3 utfordringer svarer høyresiden lite på. Det ene er, hva gjør vi for å hindre at vi blir påvirket av den store ulikhetskrisen rundt oss, som river den sosiale bindevevet i mange vestlige samfunn fra hverandre akkurat nå. Det virker det som regjeringen er lite redd for. Er det sant, som Limi sier, at det er mulig å få lønnsomhet i stadig ny oljevirksomhet lenger nord? Jeg tror ikke det. Hvis jeg har rett i det, så gjør vi en katastrofal feilinvestering. Og det siste er det bærekraftig å senke skattene mer og mer, når vi vet det blir vanskeligere å finansiere velferden? Mer enn nok å snakke om i resten av valgkampen. Ropstad. Ja. Jeg er ikke nødvendigvis uenig med det Audun sier, for det viktigste han egentlig sier, det er jo at vi må få enda flere i arbeid. Og da er det verdt å minne om at nasjonalformuen, hvis du tenker på arbeid, det er jo 75% av den. Petroleumsbiten er jo bare 2,6% eller noe cirka som det. Så det er jo ingen tvil om at kanskje det aller, aller, aller viktigste vi kan gjøre, er jo det som egentlig ble nevnt i starten her. De som er uten utdannelse, de som er uten jobb i ung alder, det er noe av det viktigste. Og vi har tross alt, vi snakker ofte om uføre, men vi glemmer alle de som er på vei til å bli uføre, både de som er på sykepenger og arbeidsavklaringspenger på vei ut. De venter i lang, lang, lang tid før de får den oppfølgingen de trenger. Og der vil jeg rose begge to og NHO sine prosjekter Ringer i vannet, som er bidratt til tusenvis av mennesker får en ny sjanse. Og jeg tror, hvis det er noe vi burde bli enige om, så er det jo et krafttak på arbeidsinkludering, tiltak som kan gjøre at du kan få enda flere mennesker tilbake i jobb. Kjapp kommentar fra dere to.
nei, ja, takk for at du nevner det, for at dette er vi veldig, veldig opptatt av. Jeg pleier ofte å si at det er Norges største samfunnsutfordring, at disse menneskene ikke kommer inn i arbeidslivet, og det er, vi har kun helseytelser i dag, vi har ikke kompetanse- og mestringsspor, for å si det sånn, og det er det som ofte er hindre, og da er det det man må møte det med. Kompetanseheving er et nøkkelord her. Kompetanse er nøkkelordet. Kompetanse, kompetanse, kompetanse. Og jeg er enig med Kristin, vi må se på hvordan disse ytelsene og hvordan vi tilrettelegger. Det kan ikke være sånn. Alle disse 100 000 jeg nevner nå har ikke en diagnose. Men sånn system er i dag, så må du nesten få deg en diagnose. Ja. Det tror jeg vi kan klare på en god måte og god samhandling sammen med de det gjelder. Men jeg ønsker meg en god opplyst debatt om hvordan vi skal sikre den kompetansen for fremtiden. For jeg er skråsikker på at vi skal klare dette her sånn. Det kommer altså ikke til å bli lett. Men det skal dere være innmari glad for hadde det vært lett, så hadde noen andre gjort det for oss for lenge siden. Bra. Ja, Sylvia og Ola. Ja da, kom inn. Sett med ditt perspektiv fra hva du sa, Sverige, Tyskland og USA og Kina. Hva synes du om det du har hørt i dag? Tar de fatt i de reelle problemene og diskuterer dem? Ja och nej, jag tycker det var väldigt bra att det globala perspektivet kommer in. När jag lyssnar på debatten, jag tycker att det är uppenbart att Norge har gjort väldigt mycket väldigt rätt under en lång tid. Så jag tror det är inte frågan om det. Frågan är bara, jag tror som Kristin också sa, världen tränger sig på allt mer. Och framförallt på ett väldigt, alltså protektionism som du sa, den ökar. För att ni pratar väldigt mycket om norska företag konkurrerar i utlandet, men det är inte säkert att de får konkurrera på samma villkor. Så protektionismen ökar och konkurrensen är ju en väldigt viktig aspekt för förändringsdynamik. Så jag tror det är en sak som man måste tänka på. Köpkraften ökar inte i Europa, den ökar inte här, den ökar i Asien. Och med allt det innebär, med vad de har för politiska system. Så jag tycker Norge har gjort väldigt mycket väldigt rätt när det gäller omställning. Det är bara att saker och ting förändras väldigt snabbt och på ett ganska obehagligt sätt på vissa, ibland utanför Norden. Och då är frågan, hur använder man det att Norge har det så bra fortfarande för att driva förändring ännu hårdare? Och det behöver inte betyda nedskärningar, men förändring. Ja. Och det tror jag man måste utmana sig mer. Sen håller jag helt med om, jag tror jag har pratat lite för lite om Agenda 2030, för att jag tror Norden, de nordiska länderna, måste ta ett ledarskap. För att, som sagt, resten av världen bryr sig inte om att vi har ganska bra luft och snart, alltså, och den är inte, vi kan inte avgränsa den, inte som våra välfärdssystem. Så jag tror vi här också, om jag fortfarande vill vara ett annorlunda land i positiv bemärkelse, så måste man ta ett större ledarskap där. Och sen det sista som jag säger, som invandrare till Norden, så tycker jag man borde göra mer för att vara duktig på att se kompetens när den kommer, när den inte kanske kommer från ett norskt universitet eller från någon som kanske har en formell kompetens. Och därför skulle jag, alltså, och det sa jag en annan, och det är en väldigt personlig syn, men nu när Storbritannien och USA inte längre attraherar talangerna för att, på grund av Brexit och på grund av Trump, så finns det en fantastisk möjlighet att attrahera världens talanger från tillväxtmarknaderna. För vi kommer inte att erövra tillväxtmarknaderna genom att bara skicka normen dit. Det kan jag säga. Så jag tror där finns en möjlighet som man borde utnyttja för Norges framtida välfärd. Flott. Som erfaren journalist, Ola, og du hadde oppspillet, det er 2-3 av de i panelet som har en annen avtale klokka 18, så da, hvordan oppsummerer du? På to minutter og 20 sekunder? Ja. Jeg håper dere alle sammen får sove godt i natt. Er det noen av dere som har fått inntrykk av at Norge må slå hele verden i alle disipliner, og ikke bare på 1500 meter for å være lykkelig? Hvordan går det i andre land? Så det vi må klare over, det er hvor vi må slå resten av verden, eller hva vi må passe på. Vi må sørge for at vi har en konkurransutsatt sektor som kan betale for importen vår. LO har hatt det perspektivet med seg i alle år. Kjempeviktig. Vi trenger ikke ha høyest inntekt all i verden. Men når det er sagt, når det gjelder inntektsnivå, så er offentlig sektor og skjermet sektor like viktig som den konkurransedyktige, som konkurransutsatte sektoren. Og det skjer masse der.
Jeg jobber i en krisebransje, og vi trenger ikke staten for å sørge for omstilling i media. Det går av seg selv, for å si det på den måten. Derfor halvparten av mine kolleger er borte på løpet av 10 år. Det er selvsagt ikke noe forbilde. Men når vi da hører her sånn, det er ikke noe mangel på vilje til omstilling her. Men det er en mangel på vilje til å innse perspektivene på ett spesielt område, og det gjelder velferdsstaten. Og det er ikke noe småtteri. Det er altså så mange ting som personer ikke kan håndtere på egen hånd. Min favoritt, nummer 1 i velferdsstaten, det er sykehjem og omsorg. Kan slå ut en hvilken som helst familie. Så kan du gå ned over skalaen. Andre ting er ikke tilsvarende viktige. Alle de tingene dere sier at dere vil gjøre, er omtalt i perspektivmeldingen. Det må gjøres, og så står det konklusjonen under. Det duker ikke, det holder ikke. Og da må vi gå igjennom og se på nytt hva er risikobildet for moderne mennesker, for det er så mange ting staten må ta seg av. Men da, hvis du ser ut over her, hvor mange her jobber i en organisasjon som indirekt eller på annen måte får penger fra staten? Du kan jo ikke drive en frivillig organisasjon i Norge hvis du ikke er på statsbudsjettet. Det finnes noe du kan kutte. Og det må vi se etter, sånn at vi kan ta hånd om den gruppen som blir den største og også mest sårbare i landet vårt, nemlig de eldre. Jeg sier tusen takk til publikum og til panelet vårt. Tusen takk skal du ha. Takk skal du ha.